en skala fra 1 til 10, hvor lykkelig du? Avisa Nordland går rett på strak. Lykkelige mennesker fiaskoer. De har så godt med seg selv at de gir blaffen. Siterer Anne Grenersen, krimdronninga Agatha Christie. Velkommen! I dagens reklame skal vi presentere våres alle kjente og kjære lokalavisa AN. AN forkortelse for Avisa Nordland. AN passe inntilsigende logo. En bodemann i starten av 20-årene i Salten tingrett, dømt i fengsel i 90 dager, etter å ha utøvd vold mot en annen mann på et nachspiel i Bodø i desember i fjor. Den nå domfelte mannen slo den fornærmede tre ganger i hodet etter en krangel om tilgrisning av leiligheten festen ble holdt i. Den fornærmede mannen hadde sølt med rødvin i leiligheten, og domfelte mannen oppfattet som at den fornærmede ble bedt om å forlate festen på grunn av sølingen. Han hevde i retten at den fornærmede mannen hadde hørtes aggressiv ut etter å bli bedre om å forlate. Og hevde videre at han hadde handlet nødverget da han fornærmet tre ganger i hodet. Slagene førte at den fornærmede mannen mistet bevisstheten. Et av slagene traff området rundt tinningen, og den fornærmede mannen ble sendt til Nordlandssykehuset med skader i høyre øyreøggene og brudd i nesen. Salten tingrett skriver dommen at rotten ikke finner. Og i den situasjonen som tilsier at det er nødvendig for den domfelte mannen å utøve vold mot fornærmede i saken. Ulovlig bruk av hasj. I tillegg til erkjennende verdensbruken, erkjente mannen i 20-årene også ulovlig bruk av hasj i desember i fjor. Mannen domfelles dermed for kroppsskade og for ulovlig bruk av narkotika, og han må sone 90 dager i fengsel. Dårlig service. Vær på vakt, Nøy kommune, reform. God sommer, avgiftskutt for båteier. Kenneth Svensen var jeg fiksa det. På forsiden i dag skal vi lese at det en verdi i seg selv å kunne bidra. Og vi får så mye igjen. Det gir oss mye, ropet jeg. Siden Odd Svein Hjerte og Evi Åsen ser frivillige flyktningguider. Noe vi i Trimkonsult også har erfaring med. Fra i vinteren da vi lærte flyktninger å fisk. Vi dro jo aldri da. Velkommen til Trimkonsult. I dagens reklame skal vi presentere den kjente og kjære avisa AN, eller avisa Nordland, som det heter, som tar for seg hele Nordland fylke. Med alle 600 000 som bor her.